26-åringen sier til VG på Bislett stadion han nærmest forventet det, etter å ha forbedret sin personlige rekord på halvmaraton med rundt 2,5 minutter og på maraton med over 4 minutter i høst. Første nordmann under 1 time på 21,1 kilometer. Så første europeer under 2,06 på 42,2 kilometer. Jeg skjønte jo det ville komme med en gang jeg kom i mål etter halvmaratonet i Valencia. Og han dopingkontrolløren, rekker Nordstad Moen å si før han vil vise med egen kropp hvordan han ble møtt i mål. Bredbent, med begge hendene strakt ut til hver sin side. Han sto sånn for å ta imot meg da jeg kom i mål. Og det var jeg forberedt på. Altså, 2,5 minutter forbedring på det nivået høres helt sykt ut, det forstår jeg, sier Nordstad Moen. Kommentar, Svindal. Klæbo? Nei, Nordstad Moen var helgens største. 26-åringen opplyser om at han blir regelmessig testet mens han er på sine langvarige treningsopphold i Kenya. Kan du garantere at du aldri har vært dopet? Jeg kan garantere at jeg aldri har vært dopet, svarer rekordmannen. Saken fortsetter under videoen. I løpeforum på internett ble ordet EPO brukt allerede samme dag som Nordstad Moens rekordløp på maraton i Fukuoka i Japan. 26-åringens italienske trener, Renato Canova, var selv inne og forsvarte Nordstad Moens fremgang på Les Runs nettside. Treneren, Renato Canova, avbildet under en treningsøkt i Kenya i 2014. Her har han trent toppløpere i en årrekke. Folk er blitt blinde av en stereotypisk tanke om at det bare er doping som kan føre til resultater, skrev Canova. Det var en respons etter kommentarer som Lance, Armstrong, Bjørn Ann, ville sagt, dette er ikke normalt. Dette ser mistenkelig ut. Man trener med Canova i Kenya i et år og så pang, fra 2,12 til 2,05 på maraton på et år. Ikke til å tro. Kanskje forsøkte Renato seg med teorien om at EPO ikke fungerer på kenyanere. Man skjønner at det kan bli sånn med tanke på hvor mye juks det er i idretten, sier Nordstad Moen selv. Mandag ettermiddag annonserte Bislett-general Steinar Hoen at det blir 10 000 meter under Bislett Games neste år til ære for Nordstad Moen, som skal forsøke seg på Arne Akims norske rekord fra 1990. Husker du? Knuste Nordtun som 15-åring. Om han tar rekorden på 27.32,52, vil Nordstad Moen stå med norsk rekord på 1 mil, halvmaraton og maraton. Trener Canova har innført et nytt treningsregime, med høyere fart på langturene som en del av miksen. I starten av Canovas treningsopplegg beskriver Nordstad Moen at han var så sliten at det i en måned føltes mest ut som veien mot en treningssmell, men at det løsnet sakte, men sikkert. I tillegg til langturene har en av nøkkeløktene vært 7-3000 meter på 9 blank, med 1 kilometers pause, hvor han løp i rundt 17 kilometer i timen mellom hvert dra. Pilene har pekt rett vei i hele 2017, men hovedpersonen selv beskriver det mer som endelig å ha fått ut noe av sitt potensial, heller en utvikling i rekordfart. Jeg løp 1,02 på halvmaraton med 1,5 fot i 2012. Jeg løp også 1,02 i 2014 på Oslo Maraton, da var jeg fartsholder de første 10 kilometerne i en helt annen løype, tyngre løypeprofil, skjønn annen. Og jeg var ikke trent for det i det hele tatt, sier 26-åringen.